Velkommen. Vi skal i denne filmen se på vertikale asymptoter. Vi begynner med å se på funksjonen f av x er lik x minus 2 delt på x pluss 2. Og det som kan være verdt å se nærmere på her er nevneren, fordi hvis vi setter inn x lik minus 2, så vil nevneren på funksjonsuttrykket bli 0. Og det betyr at grenseverdien når x går mot minus 2 for funksjonen x minus 2 delt på x pluss 2, den eksisterer ikke. Den er udefinert. Men la oss se nærmere på hva som skjer når vi putter inn verdier av x som er veldig nære minus 2. Så vi kan sette opp en liten tabell. Vi setter opp x, og så setter vi opp f av x, og så skal vi se på noen verdier her. Og først kan vi jo se på hva som skjer hvis vi har en x som er litt grann mer negativ, minus 2,001 for eksempel. Hva blir funksjonsverdien da? Og så vet vi at når x er lik minus 2, da blir jo nevneren 0, så da er den udefinert. Og så kan vi se på hva som skjer når vi har en verdi som er bitte litt grann større, altså litt høyere for minus 2, minus 1,999 for eksempel, slik sånn. Da er vi ikke ute etter noen sånn konkrete tall, men vi ser her at hvis vi har minus 2,001, altså noe som er litt mer negativt enn minus 2, da ser vi at funksjonsuttrykket her, da vil det bli negativt. Så vi kommer til å dele på noe som er veldig stort og veldig negativt. Og tilsvarende vil telleren også bli negativ. Så her så blir det en veldig stor funksjonsverdi, og den vil være positiv. Tilsvarende, hvis vi setter inn en x-verdi som er veldig nære minus 2, men den er bittelitt grann større, da ser vi at nevneren her sånn, den vil være positiv, og tilsvarende så vil telleren bli negativ, så her får vi en veldig stor funksjonsverdi, men den vil være negativ. Hvis vi da tegner opp et diagram, hvor vi prøver å tegne det, så kan vi skrive inn minus 2 der sånn, så ser vi at på minus 2 her, så vil vi ikke ha noe sånn definert verdi. Da deler vi på noe som er 0, og vi vil få uendelig. Men hvis vi nærmer oss minus 2, så får vi noe som er veldig stort. Så den kommer egentlig fra noe som er veldig stort og positivt, så vil den slakke utover. Så vi faktisk har en horisontal asymptote her også. Tilsvarende, hvis vi nærmer oss fra høyre siden her sånn, så ser vi at funksjonen vi ser noe slikt ut. Så litt avhengig av om vi lar x nærme seg minus 2 fra høyre, eller om vi lar x nærme seg minus 2 fra venstre, så ser vi at den henholdsvis vil gå mot noe som er veldig stort og negativt, og veldig stort og positivt. Og da har vi i punktet minus 2, x lik minus 2, da har vi det vi kaller en vertikal asymptote. Og hvis en funksjon da går mot pluss eller minus uendelig, når x går mot en eller annen verdi fra den ene eller andre siden, da er denne verdien vi går mot den vertikale asymptoten for funksjonen f.